Isabel Erevik Olsen, du klar for 50 spørsmål? Ja. Hvor gammel du? Jeg 19. Jeg blir 20 om 2 uker. Oi. Hvilken gren rir du? Hovedsakelig sprang. Hvor gammel var du da du begynte å ri? 2 eller 3 var da jeg satt for første gang på en hest. Hva heter den første hesten din da? Peach heter hun. Hvor mange hester har du nå? 5 har jeg faktisk. Men i desember så la du ut på Instagram at ryttekarrieren din er over. Stemmer det? Ja, egentlig. Så stemmer det. Så du skal selge hestene du har nå? Ja, de to jeg har i hvert fall da. Tror du at du kommer til å fortsette å ride når hestene er solgt? Ja, jeg har allerede begynt nå å ri litt andres hester, så jeg tror jeg kommer til å fortsette med det en god stund fremover i hvert fall. Men du skal ikke kjøpe ny egen? Nei, ikke akkurat nå, siden jeg har en ung hest i Belgia som skal egentlig opp i høst. Ja. Så har jeg jo 50% av den Calypso sammen med Karianne. Så blir jo å ri denne litt da. Ja. Mm. Kommer familien din til å fortsette å eie hester da? Ja, det tror jeg. Ja. Rir du fortsatt søsteren din? Nei, hun har sluttet helt. Hvordan har det vært å ri så mye sammen med sin egen søster da? Veldig fint, for vi har liksom alltid hatt et tett bånd til hverandre, så vi har liksom støttet hverandre hver gang vi har gjort det bra og dårlig, så det har vært veldig fint å ha en søster å lene seg på da. Ja. Har du sett på som en... Nei, har du sett på henne som en stor konkurrent? Nei, absolutt ikke. Hva er det hun er bedre på enn deg når hun rir da? Ri fortere. Det er veldig mye bedre enn meg på. Du slår deg i omåpningen? Ja, det gjør hun. Kan jeg spørre hvorfor du vil slutte i denne sporten? Det er egentlig på grunn av studier, at det tar så mye tid. Og så vil jeg liksom fokusere på utdanningen min. Og så litt det at jeg har mistet mye motivasjon på grunn av skade på blant annet tråkk og udde. Mm. Og liksom da motivasjonen sank veldig. Men ja. Hva studerer du da? Eiendomsmegling på BI. Ja. Ja. Så det er megler du vil bli? Ja, egentlig. Jeg vurderer å ta master i eiendomsutvikling. Mm. Så får vi se. Husker du hvor mange hester dere har hatt i familien? Åh, det er mange. Det er veldig mange. Det er nok oppimot 20 stykker i hvert fall. Ja, for det er litt hester som dere ikke har ridd også, ikke sant? Ja. Ja. Hester som har betydd aller mest for deg? Rocco. Ja. Hva var det som var så spesielt med han? Han var så veldig spesiell å ri på. Han var så sensitiv, og jeg føler liksom at de hestene som jeg har hatt, som har vært veldig spesielle og sensitive, de har liksom betydd mest for meg. Men Rocco var jo sånn skikkelig spesiell, fordi han var liksom så sær, så når han først liksom kom inn på deg, så ble det så spesielt, og så det betydde så mye liksom. Savner du han? Ja, veldig mye. Ja, ja, det skjønner jeg godt. Hva er ditt beste minne med hest da? Det må være den World Cupen i Stuttgart med Rocco, når jeg fikk 4. plass. Det må være den beste hesten min. Hvor høyt var det for ponnen, ikke sant? 1,35 var det. Det er stort. Det var veldig høyt. Det var noen hinder på 1,40, og jeg ble jo helt sjokk. Hvor kan du beskrive forskjellen på å ri 1,35 med en pony og en stor hest? Altså, ponyen er jo mye mindre, så det blir jo på en måte høyere, men jeg følte nesten at det var høyere på hest, fordi nivået var liksom... Altså, det er jo lavere på hest, men jeg bare følte at det ble høyere på hest av en eller annen merkelig grunn. Jeg bare følte meg mye tryggere på Rocco og liksom kruse rundt med han. Jeg synes ikke det var så høyt der og da, men... Det har nok noe med han å gjøre, det, ja, tror jeg. Ja, det tror jeg også, for når jeg ser på ponyklasser nå som er 35, jeg blir jo ganske sjokk av at de ponyene klarer å hoppe det, men da kommer jeg på at jeg har hoppet det selv, jeg også. Har du opplevd noen flauser da? Det er nok, hvis jeg har glemt, ja, det tror jeg en gang jeg har glemt bane. Jo, det var i NM. Mm. Det var veldig flaut, jeg hadde glemt banen. Så kom jeg på at det bare, oi shit, der er hindret, og så hoppet jeg, og så holdt jeg på fall av, og Rocco løp inn i veggen, og jeg hoppet hele trekombinasjonen uten stibøler, og det var veldig flaut. For jeg lå han til gull, liksom, så det var ikke gøy. Skitt når det skjer i mesterskap. Ja, det har skjedd. Det er veldig typisk at det skjer i mesterskap også, da. Hvilken stevnearena liker du aller best? Du har ridd på noen. Åh, det må nok være i utlandet, egentlig. Ja. Altså, Drammen i Norge er jo veldig fint. Mm. Men jeg tror at hvis jeg skulle valgt utlandet, så må det være enten Herning, den jyske bankboksen, eller Centaur, eller Pilbergen. Hva er det høyeste du har konkurrert? 1,43 stjerners er det høyeste. Har du konkurrert i noen andre grener enn sprang?
en periode så konkurrerte jeg litt i dressur. Hvor høyt red du da? Det var bare lett ved da, så var det ikke så høyt. Men så ble det sprang i stedet for? Ja. Hvis du skulle tatt VM-gull i noe annet enn hestesport, hva hadde det vært? Nå vet jeg ikke om det VM i paddel, men... spiller du det? Ja, jeg spiller det liksom for gøy. Ja, det ser veldig gøy ut. Ja, det veldig gøy. Så enten det, eller... Kanskje noe... Ja, tennis eller et eller annet. Noe ballsport, hvertfall. Ja. Ja. Er tennis og paddel det samme, eller er det liksom helt forskjellige sporter? Det veldig likt. Det samme poeng, litt annerledes regler, og så racketen annerledes, men det samme ball da. Eller det en tennisball liksom. Hvilken trener har du ridd for frem til nå, eller rir du kanskje fortsatt for? Ja, jeg rir fortsatt for Nina Bråten. Hva er det beste med Nina da? Mange synes kanskje hun veldig skummel. og, men jeg har fått et veldig fint forhold til henne. Og så hun veldig... pirkete, og det synes jeg bra. Fordi jeg veldig pirkete selv. Så hun, og så hun veldig tålmodig, egentlig. Hun veldig flink trener. Så jeg veldig fornøyd med Nina. Er det noe som det verste med henne, da? Kanskje at du kan være litt for pirkete innimellom, det kan være litt irriterende. har du et rytterforbilde? Jeg har jo egentlig hatt en del. Altså, i Norge må det være Therese Henriksen. Og så utlendene må kanskje være Jessica Springsteen. Ja. Har du en favoritt hesterase? Kanskje KVP1. Altså nederlandsk vanndoks, eller ja, sportshest. Hva bruker du aller mest penger på utenom hest? Ah, det er et godt spørsmål. Det er ikke klær. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor de pengene forsvinner, men kanskje nei, litt sånn ture, restaurant og ja. Er det noe du bare må ha hver dag da? En avhengighet? Eat. Ja, sånn faktisk. Shake. Ja, ja. Det er hver dag. Har du kjæreste, Isabel? Ja, det har jeg. Driver han også med hest? Nei, det gjør det ikke. Har du fått han til å ri da? Ja, han red helt i starten av forholdet. Nå vil han ikke sette seg opp igjen. Så, men det... det var første og siste gang? Ja, det var første og siste gang. Hvor lenge har dere vært sammen? 4 år i år. Hvordan møttes dere da? Og det en veldig, veldig morsom historie på en måte. Det er så bra! vi kjente hverandre ikke i det hele tatt, men vi følte hverandre på Insta. Og så bare tenkte han at nei, i dag så kommenterer jeg på storyen hennes på Insta, og så gjorde han det. Jeg la meg til på Snap. Jeg readet han i sånn 3 uker, og så plutselig så begynte vi å snakke mer, og så møttes vi, og så ble vi sammen. Koselig. Ja. Så over til noen this or that. ja. Stevne inne eller ute? Ute. Sommer eller vinter? Sommer. Tur eller bane? Egentlig begge deler, men tur, egentlig. Trav eller galopp, som i sporten, da? Trav. Fjording eller islandshest? Fjording. Storbyferie eller sydenferie? Syden. Pizza eller sushi? Den er vanskelig. Pizza. Pepsi Max eller Cola Zero? Pepsi. Øl eller vin? Vin. Hør på musikk eller podcast i stallen? Musikk. Hund eller katt? Hund. Og helt til slutt, har du lyst til å utfordre noen andre til 50 spørsmål? Det må nesten bli treneren min, Nina Bråten, eller Frida Nødland. Ja, det er så bra. Det skal jeg spørre. Ja. Og takk skal du ha. Takk.